Hei, jeg heter Katja, og i dag skal jeg vise dere hvordan dere kan jobbe med reiseregninger på Office 365. Her på skjermen ser jeg et ikon som heter reiseregning. Og hvis jeg klikker på den, så åpnes det reiseregningsskjema. Det er et elektronisk skjema som kan fylles ut rett på webben og lagres rett på siden her under reiseregninger. Det vil si at jeg starter et nytt reiseregningsskjema. Den informasjonen som kan fylles ut automatisk, fylles ut automatisk. Jeg setter inn avreisedato, hjemkomstdato og åpner de delene på skjema som er relevante for min reise. Da velger jeg dato fra sted til sted, velger transportmiddel, for eksempel tog, og skriver beløpet. Jeg kan legge til så mange elementer jeg trenger, og alle summeringene og beregningene er lagt til skjema. Når jeg er ferdig med å fylle ut dette skjema, så klikker jeg bare på lagre, og skjema lagres automatisk under reiseregning. Så hvis dere bruker reiseregninger i Excel, Word eller PDF i dag, så er dette en mye enklere måte å gjøre det på. Da kan dere fylle ut dette skjemaet rett på webben, når som helst, hvor som helst, på toget eller rett etter at dere er kommet hjem, og behøver ikke å printe ut noe hvis dere ikke trenger det. Jeg kan lett gå på reiseregninger og finne de reiseregningene som jeg har fulgt ut, og printe de ut hvis jeg trenger de på et eller annet tidspunkt. Med en gang når jeg klikker på reiseregninger på siden her, ser jeg først bare mine reiseregninger, mens administrasjon kan klikke på alle elementer og få oversikt over alles reiseregninger. Så på den måten har både du og administrasjon kontroll og oversikt på reiseregninger. Så ved å bruke reiseregning på Office 365 får du mulighet til å fylle ut et digitalt skjema. Du kan gjøre det når som helst, hvor som helst. Du kan alltid være sikker på at du jobber med siste versjon av reiseregning. Du vet hvor reiseregningene lagres. Både du og administrasjon får tilgang til ferdig utfylte reiseregninger når dere trenger det. På den måten så sparer du tid, og du vet at du jobber med siste versjon av dokumentet.